Et slott. Vi er turister. Er turister. Er turister. Turistet. Turister trenger pass. Glemmer jeg noe? Glemmer jeg noe? Du glemmer planen. Glemmer planen. Mannen min pakker. Mannen min pakker. Hvem bor på? Hvem bor på slottet? Glasset mitt er. Glasset er fullt. Kjøleskap. Kjøleskapet. Fullt. Mat av. Pakke. Kofferten hennes er. Kofferten hennes er full av klær. Klær. Glemme. Grå. Tomat. Tomat. Av. Dusj. Turisten har. Turisten har. Dy. Kamera. Jeg må pakke skjortene mine. Familien bor på et slott. Kan du pakke genseren min? Vær så snill.